Jeg kan spille den etter, men jeg må synge. La meg synge. Bare inn alle pies. På min kreks. Jeg har ingen oppgang, det er hvor jeg kan... Ikke film! Han kommer nå! Tommy var en mann. Eller kan vi kalle han mann? Liten penis har i alle fall han. En okse barneskolen. Da vi står i dusjen sammen. Nå er det lite hår og veldig mange sår. Tommy har den minste tissen jeg har sett. Tommy er det mest finske mannfolket jeg har sett. Verre mannfolk har vi slett ikke sett. For Tommy, han viser tissen til alle mannfolk han ser. Til alle mannfolk han ser. Tommy minner mest om det han ser på TV. Tommy ville være ekte menn, men hvorfor kunne ikke han? Så der slutter egentlig visa.